Jeg sa til Jesus for mange år siden, bare kan ikke du gi meg en oppgave som ingen skal se? For jeg har lyst til å trene liksom, dette jeg har lyst til å gjøre. Da husker jeg, han sa liksom bare, ja, men hver gang du ser noe søppel på bakken, så plukker du det opp. Og bare sånn der, så kødder du liksom. Du må bare håpe på at hvis du går det stedet, og du kan elske Gud, og du kan vise hvem han er i den veien, og så den andre veien, og du kan også vise Gud, og du kan ha et godt fellesskap med han, da han ofte sier, da er det du som velger. Og det kan kanskje være skummelt for oss mennesker, da, men Gud kanskje vil også bygge karakter i oss. Det er der relasjonen kommer igjen, ikke sant? Han lurer på, ja, men hva har du lyst til å gjøre da? Jeg tror det ligger mye i det, altså du bare tør å vite, ok, hvis jeg har relasjon med Gud, så har det egentlig ikke så mye å si hvor du går. Jeg har hatt noen sånn oppvaskmøter med meg selv, bare, er det meg som skal ha feil? Er det derfor jeg gjør det? Eller ønsker jeg å gjøre Jesus kjent og egentlig være et skilt da? Hvordan kan jeg peke på hvem Jesus er? Hei, og velkommen til podcasten For et liv. Og i dag så skal vi snakke om noen veldig interessante spørsmål og temaer. Vi skal snakke litt om hva er Guds plan for vårt liv? Hvordan vet vi om vi gjør det han ønsker at vi skal gjøre? Og med oss i dag så har vi Ole C. Norum, som skal være med og snakke med oss. Veldig hyggelig. Ja. Takk for at jeg får være her. Veldig kult. Og Ole, du er kanskje mest kjent for noen folk som Jesus Loves Electro. Ja, det kan hende. Er det deg? Det stemmer bra, det. Stemmer bra. Nei, så fordi i hvert fall vi er veldig heldige å ha deg som gjest, og vi føler at det er på en måte kult å kunne ha en person som lever litt annerledes, og som har på en måte som vi har stilt spørsmål da, følger du Guds plan, og da har jo du kanskje stiller deg spørsmål kanskje litt oftere enn andre. Følger du Guds plan? Er det riktig det du gjør? Så det er på en måte det vi ønsker å gå litt dypere i dag, med å liksom se fra våre liv, ditt liv. Er det liksom, hvordan kan vi vite at du følger Guds vilje da? Og også litt mer info om deg. Du har jo på en måte driver med Jesus Love Electro, og du har jo det er jo flere låter som er 1 million avspillinger, og 60 000 månedlige lyttere. Og jeg synes det er bare, det er kult å kunne ha en person som har i hvert fall noe under beltet, og noe erfaringer. Ja. Og jeg vet ikke, for meg så er det kanskje alltid interessant å høre liksom, du har jo på en måte kanskje, jeg vet ikke hvor tidlig du startet med musikk, men også liksom din ungdom, har du liksom følt at du liksom vært i Guds plan liksom? Allerede, eller er det vanskelig for deg å kanskje peile inn på det, liksom? Har du alltid visst at Jesus liker elektro? Ja. Når du var ung, liksom? Det er et veldig godt spørsmål. Nei, altså, vi kan ta det siste først, da. Det er jo noen som spør meg om hvordan vet du at eller det er en ballsy artistnavn, Jesus Loves Electro. Hvordan vet du at Jesus elsker elektro? Og det enkle svaret på det er jo det jeg vet ikke. Jeg har ikke peiling. Men jeg opplever at Gud liker meg, og hvis han liker meg, så tror jeg han liker det jeg driver på med også. Så om han liker det, jeg vet ikke. Om han liker meg, ja. Jeg har ikke noen barn ennå, men jeg ser for meg at den dagen jeg får barn, så kommer jeg automatisk til å bli interessert i det barna mine er interessert i, og bry meg om det. Og hvor mye mer er ikke da Gud interessert i det vi driver med, og det vi liker. Og så opplever jeg det som en gave da, at Gud han gir oss forskjellige gaver og forskjellige ting som som etter hvert blir våre interesser da. Og så er det noe man kunne bruke det og gi det tilbake til han da. Så det er kanskje det spørsmålet. For det er interessant, altså, når du sier å gi det tilbake til han, hva mener du egentlig med det? Nei, jeg er jo vokst opp i en altså jeg er adoptert, men når jeg kom til Norge så er jeg vokst opp i en ganske kristen setting, for å si det sånn da. Mildt sagt. Mine foreldre, når jeg var 6 år, så flyttet de til Grimerud utenfor Hamar, ungdom i oppdrag, og begynte å jobbe der, og der hørte jeg ganske tidlig fra ung alder at vi skal nå hele verden, og det var liksom store ord og mye som skulle skje, og så når jeg vokste opp så var jeg litt sånn der ja, jeg skjønner, men hva skal jeg gjøre for noe? Jeg liker jo bare den der dunk musikken, og når jeg vokste opp så var ikke det var ikke populært i det hele tatt. Det var liksom bare, men så hadde jeg heldigvis noen ungdomsledere som var veldig sånn der
hadde troa på meg, og så at jeg liksom var flink med musikk, og så at jeg var flink med mennesker, og liksom ga meg litt spillerom, da. For du begynte å lage litt musikk når du var yngre? Ja, jeg har alltid vært veldig Var du interessert liksom? i musikk. Nei, jeg hadde de første liksom musikkprogrammene da jeg kanskje var 14-15, ja. Og så heldigvis så ble det litt mer profesjonelt etter hvert, men det var en ganske lang vei, og så det er morsomt at jeg driver med musikk egentlig, for jeg har overhodet ikke en sangstemme, da. Jeg synger, men jeg synger ikke pent. Okay. Synger du på dine egne sanger? Nei, okay. Ikke i nærheten. Okay. Har du noen gang liksom prøvd et eller annet sånne Altså, toner, at du liksom synger en tone? Ja, jeg også? husker jeg kanskje var 12-13, så hadde søstera mi Singstar på PlayStation hjemme. Det så sang jeg tenkte jeg sikkert hver eneste dag. Ja, Det ja. var en, ass. Jeg prøvde med en gang, hele familien var borte, og jeg traff aldri de linjene på Easy, da. Jeg bare skjønte at dette er ikke for meg. Og fikk også bekreftet, jeg ble kicka ut av ungdomsskolekoret, og det var liksom, så jeg skjønte fort at jeg kan ikke synge, men jeg er veldig glad i musikk, så jeg måtte finne en måte, hvordan kan jeg drive med musikk? Men var det at du bare likte å høre på det? Du bare sånn, oi, du bare digger liksom rytme, Ja, liksom? altså jeg var jo, som jeg sa, så var liksom ikke den elektroniske musikken, den var ikke så populær når jeg vokste opp, så jeg var egentlig stort sett den eneste i min vennegjeng, og også kanskje på skolen også, som likte sånn musikk, da. Alle andre liksom digga punk, og det var liksom det punk og rock og sånn som var mer inn da. Jeg vil ikke si jeg ble mobba for det, men det var sånn der, skal du høre på det her igjen, liksom? Du fikk aldri AUX-kammeren i bilen, liksom? Nei, den tok ikke. Nei, så interessen har alltid vært der, også for elektronisk musikk. Og så tilbake til det å liksom gi gaven sin til Gud, så var det sånn der ja, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre for noe, men jeg har blitt fortalt og har lyst til å være med å bidra inn i Guds rike, på en måte. Så da var jeg litt sånn oppgitt at bare, ja, men det her er det jeg har. Så hvis du kan bruke det, Gud, så får du gjøre det, men jeg vet ikke helt veien, og jeg vet ikke helt ja. Og så er det en lang historie med JLE, da, hvordan det ble startet, men ble med der etter hvert. Det var liksom et kollektiv først, ikke bare som en artist, men det var, ja, det startet i en kjeller i Philadelphia, Oslo. Det er kult, ass. Og så ble jeg med, og så har det vokst til det det har blitt, da. Egentlig, det er feil å si at vi ikke jobbet hardt for det, for vi jobbet jo, og har virkelig jobbet med det, men vi aldri i livet om vi hadde kommet så langt hvis det ikke hadde vært for at Gud åpnet dører, da. Fordi du lever 100% av musikk nå? Nesten. Jeg lever 70-80% sånn økonomisk. Og så jobber jeg litt ved siden, og da jobber jeg i Live Nation, som er liksom konsertarrangør. Så det er jo kategorien musikk også, da. Ja, det er det. Ja, da. Det er god kategori. Jobber for mer musikere. Men JLE ser jeg på som et misjonsprosjekt, så det dekker ca. 70%, kanskje. Ja. Et misjonsprosjekt, ja, tøft. Og hvilke folk når du? Nei, litt forskjellig egentlig. Jeg har opp igjennom har jeg spilt mye forskjellige steder, altså alt fra sekulære festivaler til nattklubber til kirker som jeg gjør mye og sånn, men de siste årene, etter hvert som jeg er blitt eldre, så har jeg nok fokusert på det kristne markedet, for jeg tror at vi trenger å liksom utvide horisonten av hva lovsang kan være, og hva lovsang er for noe. Vi er forskjellige mennesker, og vi trenger forskjellige måter å uttrykke oss på. Og da opplever jeg at med den musikken jeg driver med, så det er også den musikken jeg lovsynger best til. Og hvis jeg gjør det, så er det sikkert mange andre som gjør det. Så og så er det noen som liksom har spurt seg, eller kanskje undret litt, og fått noen spørsmål opp igjennom hvordan kan du liksom dra inn den festkulturen i kirka. Det er forbundet med så mye rart, og forbundet med så mye negative ting som narkotika, utagerende festing og ja. Og så for meg så handler det ikke så mye om festen, det handler mer om å feire. Og når man skifter fokus fra fest til feiring, så må man tenke seg litt om, hvis man tror på det man gjør, og tror på evangeliet som jeg gjør, og det Bibelen forteller meg, at
så har vi virkelig grunn til å feire. Og da har jeg lyst til å være best. Eller ikke, jeg har ikke lyst til å være best da, men jeg har lyst til at hvordan kan jeg gjøre det på best mulig måte? Og gå all in i feire Jesus da. Du nevnte om at du hadde et øyeblikk eller en tid hvor du ba, ok Gud, det her det jeg har, mine 2 fisk og 5 brød. Men hvordan opplevde du på en måte at det reisen i å finne Guds plan, vilje for ditt liv, for å bruke litt store ord? Var det skrift på veggen, liksom? Nei. For det første så liker jeg veldig godt historien med da Jesus metter 5000 foruten kvinner og barn, som da sikkert var 15-20 000 pers da. Som helt insane. Men måten det gjør på jo en jeg vil kalle han, du må høre det jeg sier ut da, men litt sånn naiv liten gutt som bare ser han ikke blind, eller det vet jeg ikke da, men det står ikke, ja. Det står ikke at han blind, så han må se at her det en insane folkemengde. Og så ser han liksom i væsken sin eller i kurven sin, og så bare, jeg har jo 2 fisker og 5 brød liksom. Jeg kan jo gå til Jesus og høre hva han sier, og liksom ha litt den naive holdningen, altså overhodet ikke til Jesus, men at vår liksom bare, ok, jeg har det her, se hva du kan bruke det her til. Og det liker jeg veldig godt da, og hvordan vi kan gjøre det i livet vårt, og bare, ok, det her det jeg har, Gud. Altså, som musikkmessig så hadde jeg en stor drøm. Jeg vokste opp rett utenfor Hamar. Jeg hadde en stor drøm å tenke en dag for å spille for 200 mennesker i Hamar liksom. Det hadde vært insane fett liksom. Det var min store drøm da jeg startet liksom. Og så det en naiv liten tanke, men jeg ga den til Gud da. Hvordan ga den til Gud? Nei, jeg vet ikke helt. For det litt som du sa, har du visst at du var i Guds plan hele tiden? Og det enkle svaret på det nei, på en måte ikke. Men det lettere for meg i ettertid å se at ja, her har Gud dukket opp hver gang da. Og mange ganger så tror jeg det handler om å bare, jeg vet ikke helt det. Gud, jeg ber om at det her retningen jeg skal gå. Jeg tror han sier ganske klart fra nei hvis jeg overhodet ikke skal gå inn den døra da. Men så det noe med å tørre å gå, og det Simon som gikk på vannet liksom, han visste jo ikke, det det? Det Peter? Simon Peter? Det det? Ja, det ikke det? Han hadde navnet før. Kanskje avsløre meg her på Bibeltro, men jeg kan historien da. Men han ante jo ikke at vannet holdt ikke av seg selv, men fordi Jesus var der da, før han gikk ut av båten. Så noen ganger så tror jeg vi må tørre å gå ut, og det kan være skummelt på en måte, ikke så skummelt for oss i Norge, fordi vi kan gjøre ganske mye og fortsatt overleve. Vi veldig, veldig heldige sånn. Men noen ganger så må man tørre å gå, og så det noen, jeg bruker ofte et bilde av en bil som står der, og du kan stå stille, og du kan gi hele bilen til Gud. Gjør akkurat hva du vil, men han kan ikke gjøre noe, fordi bilen står stille. Men om man så bare setter en fot eller setter foten litt på gasspedalen, og om det så bare 2 kilometer i timen, men man velger å bevege seg fremover, så kan Gud begynne å gå inn og styre og få seg den retningen han vil ha oss inn på da. Ja, for det jo det at vi tenker ofte at Gud skal bare gjøre alt, men det det der fellesskapet som begge som lett å kanskje glemme at Gud vil gjøre det med deg. For Gud liksom har egentlig skapt verden for å liksom, vi skal liksom gjøre ting med han, og det liksom, han vil ha fellesskap med oss da. Ja, altså, vi jo skapt for igjen så husker jeg ikke ordrett fra Bibelen her, men det står jo at Gud, jeg vet ikke om det står om Gud var ensom da, men han ville i hvert fall ha noen å være sammen, så han skapte mennesker da, for relasjon. Det jo det som starten på det hele. Han ville ha en relasjon med oss mennesker. Og det jo det som det til syvende og sist viktigste liksom. Altså vi kan gjøre masse liv, vi kan ha tusenvis forskjellige karrierer, og vi kan gjøre 1000 ting for Gud,
men egentlig så har det ikke så mye å si. Hvis jeg skal bygge livet mitt på min karriere, eller bygge livet mitt på mitt talent og min drøm, så kan det være jeg kan plutselig få tinnitus og miste hørselen eller hva som helst da. Hva jeg da? Da er liksom ingenting. Så det som jeg tror alt viktig at vi bygger livet vårt på Jesus da. Ganske mange år egentlig så var jeg veldig bevisst på at jeg skal følge drømmen liksom. Jeg opplever at Gud har gitt meg en drøm og jeg skal ut der og jeg skal gjøre alt for han liksom. Og det er fint og flott det. Men da kommer jeg aldri til å bli ferdig liksom, for jeg vil alltid nå lenger og det er veldig fint og bra det. Men for meg så skiftet litt når jeg selv skiftet fokus på at jeg skal ikke følge drømmen. Jeg skal følge Jesus. Hva gjorde at du catcha det, liksom? Levd liv, kanskje? Ja, levd liv, og heldigvis så blir man jo klokere med årene, da. Men litt også at jeg var ikke til stede, kanskje. Ja, jeg spilte fete gigs i utlandet, men det eneste hodet mitt var på hva skjer neste? Hvor skal jeg nå? Hva skal jeg gjøre nå? Hvordan kan vi vokse? Hvordan kan vi bli enda større? Hvordan gigs hadde du i utlandet, liksom? Nei, altså første store utenlandsjobb var i Guatemala for 12 000 gærninger der, liksom. Og så tenkte jeg at og litt sånn menneskelig av meg også, da, så tenkte jeg at alt ned herfra blir jo eller går jeg tilbake. Så jeg vil alltid på større ting og så jo det bare et evig jag, og så handler det egentlig veldig lite om min suksess, men det handler om å finne arenaer, hvordan kan Gud få spillerom uten at jeg selv skal ta plass da. Jeg hadde hatt noen sånn oppvaskmøter med meg selv, bare det meg som skal ha fame? Det derfor jeg gjør det? Eller ønsker jeg å gjøre Jesus kjent og gjøre egentlig være et skilt da. Hvordan kan jeg peke på hvem Jesus og jeg tror det vi er kalt til å være, og heldigvis så kan skilt se forskjellig ut i forskjellige farger og fasonger og tilstand, og for så vidt så lenge de peker på Jesus så tror jeg vi har nådd noe viktig her hvis vi ønsker å lede mennesker til Jesus da. For hadde du forskjellige perioder der liksom, nå må jeg vaske opp inni meg, eller som du sa, vaske opp inni deg liksom, var det liksom husker du spesifikke perioder der nå måtte jeg se litt inn på igjen, eller? Ja, og det tror jeg håper jeg har litt hele tiden også. Fordi det veldig, altså jeg lever i den verden, og det er fett å følge artister som spiller dritfette show og gjør store ting og får til mye liksom i denne verden, og så drar jeg til mye mindre steder og spiller for ikke så fete folk, og jeg tror nok jeg kan på en måte lett kunne ha blitt med på reisen til mange andre da, men allikevel så hadde det opplevdes veldig tomt. Det høres kanskje cocky ut da, men når man har spilt en del ganger for folk eller crowds over 10 000, så det sånn, ja, altså det blir som nå gjør jeg ikke det så ofte, det alltid spesielt når jeg gjør det, men allikevel så det ikke så stort som det var første gang, alt blir en vane på en måte. Og da jeg mye mer opptatt av hvor kan jeg spille der jeg kan møte folk og være et lys da, og være et vitne for Jesus, og det vel så viktig. Så de siste årene før så var jeg veldig sånn der, nei, jeg tar ikke på meg de små, eller prøver, altså det tar mye tid da, men jeg tok ikke på meg så mange små jobber og valgte alltid de store. Men i det siste så har jeg åpnet mye mer opp at jeg drar like gjerne til no offense hvis du hører på derfra, men indre Telemark da. Og spiller for 100 pers, eller 50 pers. Jeg har vært og spilt steder der det har vært 15 pers liksom. Og det er stor forskjell på 15 pers og 15 000 pers. Ja. Men hva gjør du med deg, liksom? Nei, altså, når det sagt, så fikk jeg spilte for nå det en stund siden jeg spilte den for 15 pers, akkurat det jeg tenkte på da, og så spilte jeg for 15 000 i mai,
Og det enkelt for meg å gå tilbake og tenke at jeg fikk mye bedre kontakt med de folka når jeg spiller for 15 enn når jeg spiller for 15 000. Ja, jeg kan nå flere, jeg kan liksom, men det handler igjen om relasjon da. Så jeg fikk mye bedre prater fordi når det var 15 personer. Og så tror jeg vi kalt til å være både, eller jeg tror jeg kalt til å være på de store scener, men også på de små scenene. Og når alt kommer til alt, så spiller det ikke så stor rolle hvor mange som foran meg. Det ikke litt digg å komme til et sånt punkt, liksom? Det veldig befriende. Ja. Og det litt deilig å føle at hele oppveksten min så tenkte jeg at jeg må gjøre alt selv. Og så kan jeg liksom, når jeg kommer opp på et visst nivå, så kan jeg si at det for Jesus, liksom, eller nå har jeg endelig jobbet grishardt for å liksom, for å gi deg noe bra, da. Men det deilig å bare ta den der børen av skuldrene, bare, vet du hva, om det 15 personer, eller om det 15 000, så ønsker jeg å gi det samme, og jeg kan gjerne spille for 0 personer, fordi først og fremst så gjør jeg det fordi det den lovsangen jeg lovsynger best til. Og det å kunne gi Gud ære med det jeg elsker å gjøre, jo bare tenk hvor sjukt at jeg kan gjøre det, da. Det ganske mange land man ikke får lov til å eie en bibel en gang, liksom, eller man kan ikke synge sanger seg imellom. Hvis vi 3 hadde sittet her og spilt sanger, så kunne noen komme og banke på dør, bare, ok, hva det dere driver med? Så fantastisk velsignelse å kunne drive med det jeg gjør, om det stort eller smått, da. Og jeg bare tenker på en ting som et konsept da, som jeg lærte på min bibelskole i Ungdom i oppdrag. Der var det en lærer som presenterte et konsept hvor han sa liksom at verden det mulig jeg har nevnt det på en tidligere episode, tror jeg, men verden forteller deg at du må gjøre sånn at du har, sånn at du Altså, jeg må jobbe hardt, sånn at jeg får penger, sånn at folk ser på meg som en suksessfull person. Men det det begrepet upside down kingdom, sant? At egentlig Gud snur det helt på hodet, da. Og vi starter først med å være. Først så vi sønner og døtre av Gud. Og derfor har vi autoritet, derfor har vi frihet, derfor har vi kjærlighet, glede, fred, slik at vi kan gjøre. Og jeg synes det har liksom markert meg litt da, når jeg fikk høre det første gang. Og egentlig påvirket litt hvordan jeg ser på livet da, ikke sant? Og vi snakker om, ok, hvordan vet man hva som Guds plan? Hvordan hører jeg Guds stemme? Hvordan vet jeg at det jeg gjør bra nok eller riktig for Gud, da? Og det som jeg vil si til deg som stiller det spørsmålet, at Jesus sa at de 2 største budene å elske Gud og elske sin neste. Og jeg tenker, om det på Kiwi, bak kassa, om det som elektriker, eller om det som en pastor, misjonær, musikkprodusent, så bare mener jeg at det så vi slipper egentlig å overåndeliggjøre det aspektet, da. Hvordan vet jeg hva som riktig? Jeg tror liksom, hvis du elsker Gud, og du elsker den neste uansett hvor du så tror jeg du liksom treffer ganske bra. Så klart så det liksom at Gud leder, og vi går jo på en reise, sant? Og noen ikke sant, har jo gaver og talenter og interesse for musikk, og så kan man bruke det der. Men før du artist, så du en sønn, ikke sant? Litt sånn som du deler om nå. Jeg har merket i mitt eget liv i det siste, som du var inne på, at de siste 2 årene, kanskje spesielt, så har jeg hatt veldig fokus på mitt eget på alt jeg gjør, det gjør jeg for han. Som du sa da, om det at jeg skal gå og kaste søppel, eller om jeg skal stå på en scene og spille, eller om jeg skal møte noen for en vanskelig samtale, eller hva som helst da. Så å prøve å skifte det mindsetet til bare alt. Hvis alt jeg gjør for han. Så begynner man å snakke om å leve
livet sitt som lovsang, da, eller å gi Gud ære med det man er og det man har. Og da er det definitivt flest timer av scenen enn hva det er på scenen, for i mitt tilfelle. Ja, ikke sant? Det er så key det du sier, og det tanken om at ok, du har vært kalt, og du er kalt dit du er som artist, tenker jeg. Og så samtidig så blir det spørsmål, ok, men så, når du ikke er på scenen, ikke sant? 1 av, jeg vet ikke, 100 timer, så er du på scenen. Nei, ikke det engang. Ikke det engang, ikke sant? Men ikke sant? Hvor mye går man glipp av hvis man tenker at den ene timen er den eneste gangen du gjør noe riktig for Gud, ikke sant? Og akkurat som du er inne på sånn, og jeg husker på bibelskolen også, så hver dag så hadde vi arbeidsoppgaver, da. Det var vaske do, vaske ganger, whatever, rydde. Og det lærte jeg så mye av også, faktisk. Bare de enkle oppgavene å vite at ok, måten jeg gjør oppgaver ordentlig på, er faktisk en form for lovsang til Gud. Han ser oss, og han setter pris på alle aspektene ved livene våre. Og hvis jeg er på en måte så enkel å tro at det er kun i lovsang, eller når jeg leser Bibelen, eller når jeg ber, at jeg gjør noe kristent, så bare går man glipp av så mye, da. Og jeg husker jeg også for et par år siden så gikk jeg en sånn kristen bibelskole, businessskole, med liksom kristent etikk og lærere som snakket. Og det var veldig interessant. Det var en av de lærerne jeg husker da. I den klassen så var vi kanskje 15 stykker. Og der oppgaven under den skolen var at du skulle lage en businessplan, presentere for lærerne på slutten, som skulle være på en måte good to go, at du kunne starte. Og der husker jeg det var en type som, han ville starte en kristen kafé. Og planen hans var å ha liksom, han ville ha en kafé, og han ville at det skulle være en kristen kafé, så det skulle være lovsang på anlegget. Det skulle kanskje være et kors på veggen, og på alle koppene så skulle det stå printa Johannes 3,16. Og så, han ble på det slamma av læreren, for læreren sa bare at det er ingenting som heter kristen business. Og det er også igjen da, jeg bare noterte meg det. Det er ikke sånn at en business eller en kafé er kristen fordi du slenger Johannes 3,16 på koppen, liksom. Eller fordi du har lovsang på anlegget. Jeg sier ikke at det er noe negativt av det. Men hva som på en måte, det er ingenting som heter kristen business. Å være en businessmann er egentlig at du er Guds sønn som befinner deg i en business-setting. Det er det jeg tenker liksom med det du holder på med, at du er ikke en kristen artist. Du er egentlig en Guds sønn som jobber med musikk. Men det er jo egentlig så enkelt som at hvis min pappa, altså Tom, min jordslige pappa, inviterer meg hjem til seg, og så sier jeg, fett, jeg kommer på lørdag, liksom. Og så trapper jeg opp liksom hjemme hos han, eller mamma og pappa da, trapper opp hjemme hos dem, klokka 6 om morgenen, fordi jeg skal lage en killer frokost, liksom. De skal ha det så bra, liksom. Det skal være dritbra, det skal være alt mulig godt, jeg skal kjøpe inn alt mulig. Jeg lager den, de står opp, de får seg en god frokost, og så bare begynner jeg rett på oppvasken, og så bare sitte og slappe av her litt, bare vent litt, fordi jeg har planlagt en bra lunsj, altså. Det skal være dritbra. Men bare slappe av, før det er lunsj, så skal jeg selvfølgelig ta og rydde og støvsuge litt, da. Dere skjønner greia, ikke sant? Og da tror jeg liksom mamma og pappa hadde liksom sittet med den følelsen bare, hva skjer? Hvor er sønnen min, liksom? Ja, altså, vi ringte og inviterte deg for at du skulle være med oss, ikke for at du skulle gjøre masse for oss. Og sånn tror jeg det er litt for Gud også, at vi skal gjøre så mye for han hele tiden. Igjen, da kommer jeg bare tilbake til at Gud har skapt oss for relasjon. Han har ikke skapt oss for at vi skal gjøre masse for han. Han skapte oss for at vi skal bruke tid sammen og ha den relasjonen. Og så, etter vi har brukt tid med han, etter han har fått lov til å vise sin kjærlighet og omsorg og lagt sine planer, eller fortalt sine planer for oss, så kan vi få lov til å gå ut og gjøre ting. Men at alt starter der. Og en annen ting som også bare endret mindsetet mitt litt grann, og det er egentlig helt enkelt, er at vi har liksom mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Og så har jeg i alle år bare, da er det mandag igjen, da starter uka liksom. Da kjører vi på, og så kommer søndagen, og så skal vi hvile.
Og da bare sånn, ja, da kommer hvile sist. Men det som egentlig er greia er at søndagen er første dagen. Vi starter med hvile. Det er der vi starter. Vi starter ikke på mandag, og så kommer hvile til slutt, men vi starter liksom på søndagen. Det er der uka starter. Og bare skifte det mindset, bare ja, jeg skal starte uka mi med søndag. Uka er ferdig på lørdag da. Og det er også bare sånn helt enkel ting som ble veldig sånn der, det ble veldig rart for meg, bare, ja. Det bare skifter fokus, at ja, jeg starter med hvile. Og det er det vi er skapt til å starte der da. Og det er en sånn enkel liten greie som ble litt stor for meg da, at bare, det er der han vil ha oss da. Ikke at vi skal gjøre masse hele tiden. Nei, for det er det vi prøver alltid å bare gjensi, at det er relasjonen som starter. Og når vi har fått relasjonen, så kan vi da mye lettere gjøre. Og det er det som er så viktig, og det som er typisk når folk hører og tenker, og man tenker med en gang, han driver musikk og han er på store scener, som du sier, det er interessant, det er kult. Men det er det vi prøver bare å slå inn igjen og igjen, at det er på en måte, hvordan kan du ha relasjon, eller hvordan kan du virkelig kanskje vite litt hvem du er, før du stepper på scenen, eller for meg da, som filmskaper, ikke sant, lager en film, ikke sant, ok, er det viktig for meg å bare lage liksom en stor film for masse penger, eller handler om at, ok, jeg bare, jeg vet ikke, altså du bare starter hele bak med, ok, jeg kan ha daglig fellesskap med Gud, og kanskje begynne å bry meg om de jeg jobber med rundt. For det var jo sånn jeg startet med film, når jeg har liksom alltid, liksom typisk der jeg visste at jeg ville gjøre litt annerledes ting, og så skjønte jeg at film, det er det jeg har. Så derfor sa jeg Gud, jeg har lyst til å vokse i tro, og så har jeg lyst til å vokse i film. Og det liksom ble mottoet mitt liksom i 10-15 år fremover. Og da ble det liksom en greie med at jeg bare, jeg vet ikke om det er noe som jeg var heldig med å forstå, men når jeg for eksempel har jobbet på filmsett og sånne ting, så var jeg på filmsettet, og så bare snakket jeg med folk, liksom. Jeg bare, hvordan tror du på Gud, egentlig? Altså, jeg var kanskje veldig nysgjerrig person generelt. Jeg kjenner det fra før av, og det er du god på. Det vil jeg si at jeg ser veldig i deg også, så... Og man får så mye gode samtaler, det er helt vilt, liksom. Og i hvert fall folk på filmsett er ofte kanskje litt frie sjeler, liksom. Og de liksom liker den som snakker om det. Og jeg har til og med fått sjansen til å be for folk, og liksom bare virkelig gå liksom litt dypere, og da merker jeg med en gang, der er det Gud vil ha meg. Og det er jo egentlig ikke noe å si med at det er film jeg gjør, men det er det at jeg kunne jo egentlig jobbet på Kiwi, og da jobbet med å spørre til samme spørsmål til han jeg jobber med. Og det er det jeg liksom håper at samtalen her er at altså å følge Guds plan er egentlig å kunne bry seg om andre, kunne ønske noen at kanskje det forholdet jeg har, jeg merker at det er så godt og fint, så jeg ønsker at dere skal få det samme, ikke sant? Eller jeg ønsker at kanskje dere tenker litt på ting, eller ja, bare at jeg viser at jeg bryr meg, ikke sant? Og at ut fra det, så da kan jeg, ok, da ruller vi action og la oss filme, og det er kjempemoro, liksom. Men det er den der connection jeg fikk med folk på filmsett, kjempegøy, altså. Og da der jeg følte meg egentlig mer alive, og da, som du sier, hvis du har begynt å lage film eller serie, så er det bare vanlig. Men i begynnelsen er det sånn, kult, jeg har jobbet med NRK, du har jobbet med det. Det er sånn, det høres jo ok ut. For meg sånn, ja, jeg vet det er egentlig normalt når du bare har gjort det en liten stund. Men for folk så er det helt insane, og det er planen. Det er liksom, det skal dra dem til å føle seg, som du sier da, føle seg vellykket. Og det er det vi ønsker ikke, at folk skal begynne å pushe seg for at jeg skal spille foran 10 000, da er jeg vellykket, fordi da vil du spille foran 20 000, og så vil du spille foran 40. Men vi ønsker at de skal komme ned og liksom, ok, faktisk det er et tomrom, det jaget der. Det som fyller deg er at Gud viser deg at han bryr seg om deg, og du blir fylt opp med, shit, Gud elsker meg, jeg vet ikke, han har en plan for meg med å faktisk bry meg om mennesker. Og det er der jeg liksom fått liksom egentlig litt sånn dypere glede. Det er som jeg var ungdomslederen din, for eksempel. Fikk liksom bedt for Ludvig og forskjellig når han sleit, eller med andre studenter, eller andre elever som var der. Da ble jeg on fire, altså. Det var liksom da når liksom Gud faktisk brukte den, jeg ba inn i dem sitt liv, og det som traff dem bare helt insane, og jeg bare følte, jeg trodde Gud sa dette, og det traff liksom spikeren. Og så tenker jeg, altså, det er et aspekt hvor relasjonen og de samtalene er så key, og så tror jeg Gud setter pris på det vi gjør også, sant? Jeg tror ikke på en måte at det er sånn her, jobben du gjør har ingenting å si, så lenge du liksom, det er faktisk en interessant ting da, på hebraisk så er samme ordet for
lovsang og arbeid samme ordet på grunnspråket da. Det er fint. Ja. Og når jeg fikk høre det også, så fikk jeg rett og slett en åpenbaring også om det her med at, ok, gjennom jobb, sånn som vi har snakket litt om da, gjennom det vi gjør, gjennom det vi skaper, sant? Det første Gud kalte oss til var å ta vare på jorda. Altså, han ga oss på en måte en oppgave å være kreativ og skape. Så jeg vil også si at, ikke sant, om du uansett hvilket yrke du har da, så det en form for lovsang. Altså så lenge det yrket du gjør forhåpentligvis bidrar til en bedre verden. Så hvis ditt yrke å, jeg vet ikke, rive hus som folk bor i, det jo ikke bra. Det var et veldig teit eksempel, men Bare bygger det opp etterpå, men ja. Ja, det var et kjempedårlig eksempel. Men poenget, hvis du gjør på en måte noe som ikke gjør det stedet der til noe bedre, så mener jeg på en måte at det blir dumt. Men arbeidet har noe å si, og det en form for lovsang, det også. Så det gir jo på en måte en ny motivasjon til å gjøre en god jobb også, da. Ikke sant? For hvis vi blir helt på ene siden om at det kun relasjon, det sånn, ok, jeg driter i om det en milelang kø på kassa Kiwi, for at jeg står og prater med denne personen, ikke sant? For å bli bare dritsure. Men, så det på en måte det å gjøre en god jobb, og se mennesker, og det tror jeg Bibelen viser oss at kan skje parallelt, da. Og så det som naturlig at det skjer også. Ja, og som du inne på, ok, men hvordan får vi liksom du snakker om at du opplevde en sånn at du hadde noe først som gledet deg når du fikk gi det videre, og jeg tror det også en nøkkel her da, det og at vi først lar Gud vise oss, at vi lar han fylle oss, at vi møter med han på morgen, vi bruker tid sammen med Gud vår far, og da går vi liksom inn i dagen, inn i disse møtepunktene, inn i samtalene med en visshet om at mitt beger flyter over på en måte som at jeg kan velsigne andre. For den jeg føler så vanskelig å forklare til folk ofte. Ja. Dette konseptet av hvorfor vi ønsker Bjarte å faktisk snakke med folk på filmsettet og faktisk spørre dem om tro, fordi jeg synes det bare kult, liksom. Og det sånn, hvorfor vil Ole liksom gå Jesus Love Lecter og liksom ta reis med, det handler ikke om scenen, men det handler om at jeg bare kan spille for de 15. Hvorfor catche, liksom? Da vil spørsmål til deg, jeg føler det vanskelig å forklare det selv også, liksom. Hvorfor ønsker jeg egentlig å ikke være... Altså, jeg bryr meg ikke så mye, men jeg synes det kjempegøy, liksom. Å gå en sånn vei, da, og drive med NRK, liksom. Eller å gjøre noe stort. Spørsmålet var... Ja, liksom, det liksom, hvordan kommer du liksom, til at du liksom, har relasjon med Gud? Hvordan kommer du dit først? Og så går det for Jesus Love Electro? Eller, og så på en måte... Har du mer fred over om du på stor scene eller liten scene? Det et godt spørsmål, egentlig. Jeg tror for min del så har det gått veldig mye om hverandre. For jeg det står litt om det her i Bibelen, faktisk, men jeg faktisk flesh, eller jeg liksom kjøtt som bor i denne verden. Og da det vil alltid være en kamp om livet mitt. Vi har jeg tror på himmel og helvete, jeg tror på Gud og djevelen, og jeg tror at det står også i Bibelen, hvis man skal bruke at tyven kommer bare for å stjele, myrde og ødelegge. Det hans jobb, og da pusher han på alle mine knapper, som hvordan kan jeg ødelegge det her, hvordan kan jeg og veldig ofte så det ikke sånn der han slår av strømmen under et show. Det ikke der, men det bare sånn, det ofte når jeg legger meg på kvelden før, bare, så kan han komme inn med en liten tanke, bare, det noe vits det du driver med, liksom? Hva betyr det at du spiller for 15 pers? Og så det mye tro og tvil, da. Men til syvende og sist, så det som også litt viktig for meg, at jeg sier veldig sjelden, jeg vet ikke om jeg har sagt noen gang, at jeg vet Jesus. Fordi på mange områder så jeg liksom overbevist, men jeg vil ikke alltid si at jeg vet, men jeg sier at jeg tror på Jesus. Og tro ofte et valg, da. Eller det et valg, velger jeg tro på det eller ikke. Og det må man ta stilling til når det gjelder alt. Så jeg velger å tro på Jesus. Og da må jeg velge å tro at han leder oss inn på den veien han har for oss, da. Og det, som jeg sa, så går det veldig om hverandre for meg, men jeg husker jeg begynte med litt sånn små øvelser for meg selv, bare
ok, Gud, jeg har lyst til å gjøre noe for deg. Og så husker jeg sa til Jesus for mange år siden, bare, kan ikke du gi meg en oppgave som ingen skal se? For jeg har lyst til å trene liksom, dette jeg har lyst til å gjøre. Og så husker jeg, han sa liksom bare, ja, men hver gang du ser noe søppel på bakken, så plukker du det opp. Og bare sånn der, så kødder du liksom. Men hvordan opplevde du det? Nei, jeg tror jeg fikk det liksom i en, jeg tror jeg ba til Gud bare, må du vise meg hvis det er noe jeg kan, små ting jeg kan gjøre, for jeg har lyst til å trene meg selv til å bli bedre. Og så fikk jeg en tak når jeg gikk på bakken og bare, eller gikk ut og så bare så jeg noe søppel på bakken, så bare hver gang du ser det, så skal du plukke det opp. Og jeg bare, aner du hvor teit jeg ser det? Du går og plukker, det ligger 10 ting rundt søppelbøtta her da. En stor DJ som går og Oslo, bare, Ja, men kødder du, skal jeg gjøre det her liksom? Jeg står og venter på bussen i Oslo liksom, og bare, ja, men spurte du ikke om liksom noen ting da? Og så tror jeg ikke alltid, altså, det har ingenting å si for Gud om jeg gjør det eller ikke. Men jeg tror det har noe å si for meg da. Der det ofte ligger. Karakteren bygger oss. Ja, det bygger oss. Deg, liksom. Og så var det mange år jeg gjorde det, og jeg gjør det jo når jeg liksom tenker over det fortsatt, men nå har jeg noen andre ting, og det vil jeg ikke si da. Som Gud pusher meg på, at dette skal du gjøre. Som jeg prøver å gjøre da, og så står det jo at hvis du er tro i det små, så vil han sette deg over noe større. Og jeg tror det også er viktig da, og i hvert fall, jeg vet ikke hvor de som hører på eller ser på, hvor de er da, i sitt løp, eller om de føler at det er rom for Gud i hverdagen eller ikke. Men man kan spørre Gud, bare hva er sånne enkle ting jeg kan gjøre i min hverdag, som ikke nødvendigvis folk ser, men som de kan vite at, ok, uansett hvor drit dette er, så gjør jeg dette for deg, Jesus. Og det er ganske banalt å gå og plukke søppel, bare sånn sjokoladepapir, bare sånn der, det betyr ingenting for den verden liksom, men det har noe med, som du sier, karakterbygging og bare at dette har bestemt meg for å gjøre. For det er lett, altså, vi mennesker er jo egoistiske. Jeg tror Gud er liksom alltid der, han prøver liksom å få den der, ok, hvordan egoisme kommer bare til å drepe deg. Egentlig, vi bare vet ikke det, kanskje så dypt inn alltid. Og jeg tror det er små der, altså. Jeg tror det er en fin øvelse for oss alle, da. Og det betyr ikke at alle skal gå og plukke søppel, men det kan være masse forskjellig, da. Så hadde ikke skala. Nei. Altså, det er en fin ting for denne verden, men det er ikke derfor jeg gjorde det. Så jeg tror det kan være en fin øvelse. Og så sa du nevnte liksom også hvordan man kan komme ut fra den relasjonen først, da komme ut med liksom, at begeret flyter over, og jeg tror mange i dagens samfunn sliter med hvordan skal jeg komme, altså, jeg har ikke nubbesjans. Har du sett har du sett begeret, har du sett timeplanen min? Hvordan skal jeg få tid til det her? Og så husker jeg i mitt eget liv, så akkurat når jeg flyttet til Oslo, så fikk jeg en jobb på et psykiatrisk sykehus. Aldri jobbet med noe sånt før, eller jeg har jobbet med sånt før, men ikke så heavy. Det var liksom skjermet og lukket avdeling, og jeg hadde ingen erfaring, hvordan skal jeg gjøre det der? Jeg hadde ikke peiling på hvordan jeg skal gjøre det. Så husker jeg at jeg bare så den dørstokken første dag på jobb, og så bare bestemte jeg meg for at hver gang jeg går over denne dørstokken, så skal jeg bare helt enkelt bare si til Gud, Gud, må du bruke meg i dag. Og jeg tenkte ikke noe mer over det etter jeg gikk over, men jeg bare satte det som et krav til at Gud, må du bruke meg i dag. Det var sånn viktig for meg opp igjennom også, bare det å innstille sjelen vår på den fokuset. Og det er ikke det at jeg og hodet mitt og alt sånn henger med hele tiden, men nå liksom befaler jeg at Gud, nå må du snakke til sjelen min, og utifra det da, så kan Gud gjøre ting. Og også sånn der også dette når jeg flyttet til Oslo, så husker jeg bare satt første halve året, så satt jeg på trikken og var veldig on fire på den tida da, men bare satt og hørte på lovsang, bare Jesus, må du bruke meg i Oslo, må du liksom la meg komme opp i situasjoner der jeg kan vise hvem du er, eller bare være god med folk, eller så jeg bare satt på trikken, bare hørte på lovsang og bare, må du bruke meg liksom den byen, og jeg har lyst til å være liksom ditt vitne, og
folk trenger ikke å bli kristne eller det samme av det, men så lenge jeg kan få lov til å vise din kjærlighet da. Og så bare satt jeg sånn og jeg ba ganske mye i starten, og så bare, hva det jeg driver med liksom? Jeg sitter her og ber og hører på lovsang i min egen boble liksom. Jeg sitter med musikk på ørene. Hvis jeg i det hele tatt skal være klar over at noe skjer rundt meg, så må jeg ta ut de proppene liksom, og være tilgjengelig da. Være til stede, og være her og nå. Og jeg tror vi ofte, og misforstår meg rett, jeg tror det er superviktig at vi ber, at vi lovsynger, og at vi liksom, har tiden vår bare med Gud da. Alene og også med andre og i kirke og sånn, så det ikke, jeg vil ikke ta bort det, men det å være til stede i livet ellers da. Være tilgjengelig for at Gud kan bruke oss. Det tror jeg er superviktig overalt, og ja, jeg har masse historier på det også med ILE liksom, der vi har møtt sjåfører. Altså vi dritslitne, har flytt langt, og så har vi bare lyst til å sove i bilen på vei til hotell eller et eller annet. Men ok, nå skal vi bare være til stede, og så har fått fine prater med folk, og fått være til velsignelse for noen som overhodet ikke har noe med show å gjøre, men bare fordi man, som du sier da, man er litt åpne med folk, og spør litt, tør å se mennesker. Ja, kult, ass. Og jeg tenker også bare Jesus, ikke sant? Det står jo ikke det at Jesus gikk inn til Jerusalem for å helbrede for alle syke, sant? Altså, Jesus, han gikk på en måte med sin agenda, og så dukker det opp ting, ikke sant? Han trakk mennesker til seg, fordi at folk opplevde det var godt. Og jeg tror det også er veldig, veldig key, da, at så klart kan man liksom gå på liksom mer praktiske oppdrag og gjøre ting, eller misjonstur, men det er virkelig den der hverdagslige greia, og min far, han har alltid liksom sagt til meg at det betydde mye for han, og han skjønte at å følge Gud er ikke en rød line som på en måte jeg må sørge for at jeg trår riktig, at hvis jeg tar et steg som jeg lurer på, oi, er det Guds vilje, er det ikke Guds vilje, så er det jeg som feiler. Du var inne på det med at ok, Gud er en god far som ønsker å lede, sant? Og jeg bare tenker liksom, hvis det er lyttere nå som lurer på, si du går 3. klasse videregående, og du aner ikke hva du skal etter videregående, eller si det er 2 ting du har lyst til da. Ok, hvordan vet jeg hva jeg skal? Ja, det er alltid vanskelig, men det er det som vi kanskje prøver å gå litt innom da, at vi har, som du så på Instagram en fyr som hadde samme spørsmål liksom, og da følte jeg det med at de snakket om at du må bare håpe på at hvis du går det stedet, og du kan elske Gud, og du kan vise hvem han er i den veien, og så den andre veien, og du kan også vise Gud, og du kan ha et godt fellesskap med han, da ofte sier, da er det du som velger. Og det kanskje er skummelt for oss mennesker da, men Gud kanskje vil også bygge karakter i oss. Det er der jo relasjonen kommer igjen, ikke sant? Han lurer på, ja, men hva har du lyst til å gjøre da? Jeg tror det ligger mye i det, altså du bare tør å vite, ok, hvis jeg har relasjon med Gud, så har det egentlig ikke så mye å si hvor det går. Det er jo sånn viktig også da, men det er jo den balansen at ok, hvis jeg stikker dit, kommer jeg bare da til å slite eller kommer til å være vanskelig, jeg trenger kanskje bygge opp mer relasjon før jeg kan gjøre det, eller sant? Det er jo også den tanken også, men egentlig så skal du bare, hvis du har troa på Gud, så skal det egentlig ikke ha noe å si, fordi han kan bruke deg der, fordi da kan du snakke med han fyren der, han kan også bruke deg der, fordi da kan du snakke med han fyren der. Og så er det jo på en måte at jeg tror absolutt at Gud kan lede oss og vise oss, og noen ganger så tror jeg også at Gud har en retning for oss, men en av det jeg tenker er at jeg liksom opplevde i mitt eget liv at det er så viktig å ikke stole mer på min egenskap til å catche Gud enn hans egenskap til å faktisk lede meg da. Til å catche deg. Ja, ikke sant? Altså han kjenner meg. Han vet, jeg har liksom hatt en sånn tanke om at liksom, ok, si jeg er 3. klasse videregående, og det står mellom å satse fotball eller satse musikk da, bare for å bruke to random ting, og så si at jeg går en tur og jeg ber, ikke sant, og jeg ser i bakken, og Gud, skal jeg velge musikk, skal jeg velge fotball, og så er det sånn, se for deg at det liksom står, Gud har skrevet i skyene fotball, og så, men jeg ser ned i bakken, og jeg ber, Gud, er det musikk, fotball, og så Gud bare, nei, Ludvig, se opp, please, og så han misset det liksom.
Ikke sant? Det jo ikke sånn. Gud vet jo hva han trenger å gjøre. Han vet hva jeg forstår. Han vet hva som på en måte, ja, hva han trenger å gjøre for at Ludvig, hans egen sønn, skal bli ledet en vei, da. Ikke sant? Ok, hvis Gud har en spesifikk retning for meg, ok, så jeg stoler på han nok, og det krever tro. Jeg synes det veldig bra du nevnte det. Ja, så klart krever det tro. Ok, jeg stoler på at, ok, Gud, jeg vet ikke helt. Ok, jeg lener mer mot fotball, og så må du åpne og lukke døra for meg. Og jeg sier jo ikke at vi skal liksom si, ok, Gud, jeg vil fotball, du kan gjøre hva du vil, og så tar du øra, eller fingre i øra, eller og bare, jeg tror på en måte det alltid trekker seg nær til Gud. Og når vi lever i relasjon med han, og vi bruker tid, ok, hvordan vet vi hvem Gud er? Jo, vi leser i Bibelen. Det der vi møter med han. Guds ord. Han har gitt oss en gave. Vi blir kjent med han, og vi skjønner mer hvordan han leder oss, hvordan han snakker til oss. Ikke sant? Jeg bare husker første gang jeg hørte folk snakke om det her med å høre Guds stemme. Jeg synes det var så snort. Og så har jeg skjønt at ok, det ikke liksom bare at det en fysisk stemme som jeg hører, som forteller meg, Ludvig, du skal spille fotball. Det ikke sånn, sant? Det kanskje mer en sånn opplevelse av fred, av ro. Det ikke noe streving, det ikke jeg som skal prestere og høre Guds stemme. Sant? Jeg tror det et poeng at jeg gjør meg tilgjengelig for Gud. Ok, jeg velger å bruke tid i stillhet, i bønn, og la han få vise meg ting i Bibelen, eller at han gir meg tanker. Og så dealer vi jo med våre egne tanker, vi dealer med djevelens tanker, og også Guds tanker. Ok, hvordan vet man hva som hva? Det djevelen som sier at jeg skal begynne med fotball? Den har jeg hørt mange ganger. Ja. Ikke at fotball, men det ungdommer, på en måte, det feil her, eller Gud som sier det. Og så merker jeg også at alle jo mennesker, så alle har forskjellige historier. Det sånn noen har faktisk følt at de har hørt Guds stemme, og noen har følt at det har liksom vært veldig typiske symboler som har gjort at de har liksom valgt ting, og det sånn, da du kommer tilbake sånn der, det sånn, du snakker om liksom, som vi ser da, Gud kan snakke til oss på 1000 forskjellige måter, og det da vi må starte med relasjon med Gud, at ok, jeg må finne min pappa, og jeg må bli kjent med han litt, sånn at han kan se hvordan det jeg og han jobber litt. Fordi måten Ludvig og Gud jobber med kanskje litt annerledes noen ganger, men for som lytter da, ikke sant? Ok, hvordan det for deg, liksom? Og jeg tror det en viktig sak. Har dere noen gang i deres liv jeg kjenner jo dere, men jeg har jo ikke kjent dere godt hele livet. Har dere liksom hatt noen ganger i livet der dere ikke har vært så close med Gud på en måte, der dere har stått overfor valg? Jeg tenker det ganske mange også som også synes det kan være vanskelig å bruke tid med Gud og føler ikke kanskje at relasjonen, kanskje man ikke tror på en levende Gud, altså personlig Gud da, men likevel litt interessert av hvordan vet man hvor man går da? Har dere liksom noen ganger dere har måttet ta valg? Altså, vi alle, eller vi tre jo dypt involvert i kristen ministry og lever ånder for det. Men jeg tenker det mange også som kan lytte på som synes det litt fremmed da. Og hvordan hører man Guds stemme da? Eller hvordan tar man valg da som hva tenker dere? Jeg tenker at jeg husker bare at på videregående så tok jeg liksom en del avstand fra, ikke troa mi, men jeg tok en del avstand fra kristne aktiviteter, og synes egentlig at mye kristne folk ble slitsomme da. Og så alle rundt meg gikk og tok bibelskole. Og jeg ble faktisk så sykt lei av å høre ja, når skal du ta bibelskole liksom? Og jeg bare, Gudland, ble så lei. Og der var ikke noe sånn her, men jeg kom til et punkt hvor jeg skulle velge hva jeg skulle gjøre et videregående, og jeg var veldig usikker, jeg hadde ikke liksom masse options, følte jeg. Og så kom min beste kompis også, så vi var litt i samme bås. Ingen av oss var egentlig helt on board med kristne venner og kirke, og så ble litt kjedelig. Men så han spurte, vi skulle plukke opp den tanken, skal vi vurdere en sånn bibelskole, liksom? Og der og da, så liksom, vi endte opp med å gjøre det da, så vi tok en bibelskole. Og jeg sier ikke at det liksom noe mer riktig enn andre ting, det ikke det jeg sier her i det hele tatt.
Men jeg opplevde at det var ikke noe sånn Gud, er dette riktig? Skal jeg gjøre det her? Det var ikke noe sånn at jeg tok ikke det med inn i bønnen og funderte på, men liksom jeg bare gjorde det. Og så når jeg ser tilbake, litt som du sa egentlig, Ole, når man ser tilbake på sånn type valg, så ser jeg, ok, Gud var der. Det er ikke sånn at hvis vi er på vei i en feil retning, og vi liksom ikke spør Gud eller hører til hans stemme, så bare bailer han på oss. Ikke sant? Han var, nei, det tok feil, da kan du ikke gjøre noe nå. Der går du ikke, liksom, farvel inn i fotballen, liksom. Ha det bra. Ja. Det er jo ikke sånn. Gud altså, vi setter veldig på spissen her, sånn da. Men det er jo nesten sånn man egentlig kan falle i en tanke og tro noen ganger. Og igjen, om det er bibelskole, eller om det er andre ting, eller store og små valg, så tror jeg det er den troa som du nevnte da, ok, stole på at Gud tar meg fra herligdom til herligdom, sant? Ja, for det ble nysgjerrighet til deg til slutt da, på bibelskole? For det var på en måte, du hadde ikke lyst, men så bare sånn, det var litt sånn, jeg må nesten, eller? Ja, for å bruke liksom kristenbegrep, så kanskje jeg la det litt på hjertet mitt da, altså tanken om det, jeg falt liksom til ro med det, sant? Og jeg sier ikke at det, jeg tror det kunne vært andre bra options, liksom. Jeg tror ikke nødvendigvis jeg tror ikke den historien er riktig fordi bibelskolen ble valget. Ikke sant? Men jeg tror det på en måte litt tilbake til spørsmålet litt om, ok, hvis man føler at jeg og Gud, vi er ikke her nå, jeg står overfor et valg, jeg aner ikke hva jeg skal gjøre, hører Guds stemme, jeg aner ikke hvordan man gjør det, det er ikke en formel, det er ikke det hele tatt. Men jeg tror liksom at det er så godt og hvile at, ok, Gud, enkel bønn om at led meg. Du vet hvor jeg kommer til å gå, utifra hva som skjer i livet mitt. Og hvis du har en plan for livet mitt, om det er fotball eller musikk, så stoler jeg på at du leder meg på dine veier, da. Og jeg tror det kommer ut fra et sånt ønske om at ok, Gud, jeg ønsker å følge deg. Vi har snakket om, ok, om det er fotball eller musikk, det er ikke det som egentlig har så mye å si. Og igjen, jeg bare føler at når vi snakker da, så er det liksom flere sånne der tunge steiner, byrder man kan føle på. Det begynner å prelle av når vi skjønner at det viktigste som Gud bryr seg om, er meg, relasjonen vår, og også at han er opptatt av at jeg skal elske andre mennesker. Og igjen, ikke sant, så jeg har ingen autoritet. Ingen av oss har autoritet til å si at dette er sånn du velger, dette er bedre enn dette valget. Så jeg vil ikke svare på en sånn måte. Og så tror jeg også at liksom, jeg selv har hatt ganger hvor jeg har vært ute etter et sånt svar, ikke sant? Gått til mentor og spurt, er dette riktig, eller er dette riktig, ikke sant? Og jeg husker det var en mentor som sa til meg, han sa at vi står i lovsangen noen ganger, og vi sier, Gud, jeg gir deg alt mitt er ditt, ikke sant? Og så sa han til meg at hvis du gir Gud din frie vilje, så kommer ikke han til å ta den, sa han. Han har gitt oss fri vilje. Han kommer ikke til å ta den, han kommer ikke til å ta meg i nakkeskinnet og bestemme ting. Vi er ikke skapt for å være roboter. Vi er skapt med en fri vilje. Når jeg vet at, ok, Gud, han setter pris på min fri vilje, og han setter pris på når jeg kommer til han, og ikke gir han min fri vilje, men jeg sier, ok, Gud, jeg ønsker å bruke min fri vilje til å gi deg ære. Plutselig så har det ikke så mye å si lenger, om det er på fotball eller musikken. Og der opplever jeg på en måte at man finner en fred og ro i valg, da. Vi er litt miljøskada i 2024. Og også 10 år tilbake, og egentlig Alt har vært miljøskada. Ja, men helt seriøst da, vi har alltid vært miljøskada, og miljøskaden er den at vi setter oss selv i sentrum. Vi tror, og dette gjelder like mye for meg, jeg tror at verden sirkulerer rundt meg. Og alt skal være liksom, alt skal tjene meg til det gode, og det gjør også at jeg tror at alt som skjer med meg er sinnssykt svært, liksom. Og så, jeg husker ikke hvor mange år siden, men jeg har gjort det en god del år nå, at hver gang jeg er ute og flyr, og jeg sitter ved vinduet, så lager jeg en historie i hodet mitt. Jeg er sjukt rar, jeg vet det. Det er weird da, men det gjør det enklere for meg å løfte blikket da. Og så ser jeg ofte meg selv, eller en annen historie da,
som jeg lager når jeg flyr, og så tar jeg av, og så ser jeg liksom, så finner jeg det ofte, man kan se noen hus rundt omkring, og så kan jeg se for meg Ole, 15 år da, sitter på rommet sitt helt alene, tror han helt alene, og livet har gått under, fordi den der matteeksamen gikk i ræva, liksom. Og han så lei seg og tror hele livet ødelagt, liksom. Og så bare flyr jeg høyere og høyere og høyere, og så ser jeg hvor mye mindre og mindre og mindre og mindre huset blir, personen meg selv blir, problemet blir. Og så kan man bare løfte blikket og se hvor stor Gud da. Hvem bryr seg om den matteeksamen gikk dritt, liksom? Hvem bryr seg om... altså, det har ingenting å si. Det har ikke noen innvirkning nå med ditt liv, liksom. Altså, jeg har ikke noe utdannelse, så... jeg fikk ikke brukt det, da. Men... ja, du bryr deg ikke om det nå, liksom? Nei. Og det liksom sånn der... Vi har så lett for å tenke at alt så stort, da. Og så har vi veldig lett for å se og fortelle Gud hvor stort problemet vårt I stedet for å fortelle problemet hvor stor Gud det en stor forskjell da. Som jeg også den dag I dag blir liksom bare shit, hva gjør jeg med det her liksom. Og så litt som du også sa, at Gud blir aldri overrasket. Han ikke overrasket over vår synd. Han ikke overrasket av at vi møter motgang her og der. Og så har han gitt oss en fri vilje. Og så tror jeg en annen ting jeg en kompis sa mye når vi vokste opp, vi kristne, vi ikke dumme. Vi kan jo også ta gode valg for oss selv. Gud har gitt oss en fri vilje, og noen ganger så hvis jeg var 18 år og skulle velge om jeg skulle gå X-fil på Bali med partygjengen, eller om jeg skulle på bibelskole, så vet jeg skjønner jo hva som et lurt valg for meg der og da. Hadde jeg dratt til Bali, det var aldri alternativet da, men bare sånn eksempel, så hadde jeg havnet ut på det liksom. Det hadde vært et dårlig valg. Det kunne jeg fint klart å tenke meg til selv. Mens hadde det vært for en kompis av meg som var på et helt annet sted I livet da, så kanskje Bali hadde vært helt perfekt, for da kunne han være en trygg person for folk der da, blitt kalt dit, så livet ser forskjellig ut for hver oss, men vi må også bruke litt sånn sunn fornuft, hva tror vi bra for oss. Vi har fått en fornuft, vi har fått en samvittighet, og vi har fått en moral også. Ja. Og så det jo, om jeg hadde dratt til Bali og gått på en snurr da, og så da, Gud blir ikke skremt at vi synder litt liksom. Jeg synes det interessant, jeg har alltid I alle år hoppet over liksom, evangeliene starter med Jesus sin slektstavle. Det sånn der, hvem gidder å lese opp 200 navn liksom? Og så var jeg var på noen bibelgreier en gang, og så hadde de akkurat de versene bare, les gjennom her, og så finner dere noe som skiller seg ut. Og så bare, ok, alle leste gjennom, og så, her det 4 navn som skiller, det 4 kvinnenavn. Og dette Jesus sin slektstavle da. Og så det 3 av 4 av de kvinnene enten prostituerte eller har fått barn utenfor ekteskapet, eller liksom tullet det til da. Og så han som snakket, han bare sa, til og med Jesus sin slektstavle, rett liksom I hans ett da, så det folk som har messet opp og gjort feil. Men det endrer ikke Guds plan. At Guds plan trumfer alltid da. Så vi kan gjøre mye dumt I livet vårt, men det betyr ikke at Gud forkaster oss av den grunn da. Så ja da, jeg tror det viktig at vi tar gode valg og også søker Gud for de av oss som klarer det. Jeg tror ikke det alle som klarer det, det helt greit, for vi alle på hver vår reise. Men jeg har hatt noen jobber som bare, nei, dette fant jeg ut på dag 2 jeg ikke skal gjøre. Dette ikke noe for meg, liksom. Og nå jeg på tynn is, altså, jeg ikke så god I skolen, men det Thomas Edison som fant opp lyspæra? Jeg gikk yrkesfag, så det spiller ingen rolle da, men han som fant det helt konge. Du som lytter på har sikkert ikke peiling du heller, og hvis du har det, good for you. Poenget at jeg tror det var noen som spurte han etter han hadde klart det. Hvordan føles det å bruke 100 forsøk på å finne ut hvordan det skulle funke? Så sa han, jeg fant 99 måter det ikke funket på. Og bare sånn der vi må tørre å gå
Og vi må tørre å la dem, for dere som henger med fortsatt, da, hørt alt sammen, så snakket jeg om en bil for en god stund siden, bare sånn der, vi må tørre å være i bevegelse, og kanskje vi selv prøver å dra rattet litt grann mot venstre, men så vil egentlig Herren, eller Jesus sa oss litt mot høyre. Og igjen da, ok, slipp rattet. Nå er jeg langt til venstre, men det betyr ikke at Gud kan lede oss inn på det han har for oss likevel da. Så vi må tørre å gå. Det som alltid mulig å komme tilbake. Ja. Og det er kanskje det som er løgntanken i mange da. Og nå er jeg for langt til høyre. Ja. Det, Like så godt. da kan jeg bare fortsette, men det er alltid mulig å komme tilbake. Altså, tro meg, jeg har gjort mye greier i livet mitt som bare sånn der, å kjære vene, her trenger jeg å komme tilbake. Og sagt til Gud flere ganger, jeg har ikke peiling på om du kan bruke meg. Fordi jeg har gjort, altså, det har vi alle gjort, gått skikkelig på trynet. Kan jeg spørre deg spørsmålet om det her er passende, da, men fordi når du var yngre, så snakket du om at du kanskje sleit med å finne ut om du passet inn. Jeg føler det passer ganske bra inn her, om liksom den reisen for deg å passe inn når du var yngre, til å liksom, ja, til å ikke tro at du passet inn i å bo her, eller være her da, med folk. Ja, jeg følte jo ikke jeg passet inn hverken i Guds rike eller i Norge, for den som jeg er adoptert. Litt sånn egentlig, det er jo en del av min historie, men den er jo kanskje, ja, den er jo heavy på en måte. Jeg og søsteren min ble levert på en trapp i Bogotá i Colombia. Og fikk en litt sånn skeiv start på livet da. Ja. Kom på barnehjem etter hvert, og så ble vi hentet til Norge, og det var mye tull liksom å få oss inn til Norge, og det var tydelig at, sånn sett i ettertid, at det var noen som jobbet imot det da. Og så kom jeg til Norge, og så bare, det er nok enda enklere for adoptivbarn enn det er for andre, altså alle, det er pain in the ass å vokse opp, altså. Det er det for alle. Spesielt, jeg er glad jeg vokste opp uten sosiale medier og sånt, men nå må det være helt insane. Skal sammenligne deg med alle, liksom. Ja, og du ser alle, eller? Ja. Jeg fikk Nokia 3210 når jeg var 15, liksom. Og da hadde jeg Snake. Det var det eneste jeg kunne sammenligne meg med, det var scoren til de andre i klassen. Men anyways da, men jeg sleit fælt med å liksom finne ut min plass, både i meg selv og i Norge, og jeg følte ikke jeg passet i noe sted, i hvert fall ikke i kirken. Og så har jeg vokst opp i et miljø som sier at ja, hva skal du gjøre for Gud, liksom? Hvordan skal du gjøre Jesus kjent? Og det gjorde egentlig at jeg møtte litt veggen, egentlig, og mange liksom år med depresjon, sånn et par sånn skikkelig heavy. Jeg det var liksom videregående eller ungdomsskole til og med? Ja, litt sånn overgangen der. Det var nesten 10 år liksom, med depresjon i større eller mindre grad. Mye inn til psykolog og psykiater og BUP og mye sånn. På det verste så har jeg liksom prøvd å ta livet mitt en del ganger, og jeg fant ikke mening med noen ting, og jeg var nok veldig der at jeg skulle stelle for Gud da. Hva skal jeg gjøre? Jeg må gjøre, for det er det eneste som gir meg verdi. Det eneste som på en måte, skal jeg være verdt noe, så må jeg gjøre noe for alle. Altså jeg sto på huet for alle sammen liksom. Jeg gjorde hva jeg kunne for å øke egenverdien da. For hvordan kunne du komme så langt til liksom, jeg har lyst til å ende liksom, livet? Jeg vet ikke helt, altså jeg tror nok at på et tidspunkt, og de som kommer så langt, da, de blir nok syke på en måte. Det er liksom en såpass destruktiv tankegang da, at det er en sånn spiral som går nedover, og så og jeg husker helt seriøst at jeg satt en kveld og bare nå bare lukker jeg øynene, og så skal alt bare bli helt sort. Og så igjen, jeg er fortsatt litt rar liksom, så da plutselig så bare i liksom tankene mine så åpner jeg øynene, og så bare ser jeg meg selv liksom sitte i bunnen av en brønn da, og så bare så jeg opp, og der var det liksom sol og sommer, og alle koset seg, og alle hadde bra. Jeg kom aldri til å klare å komme meg dit liksom. Og der oppe var kirken, og der oppe var liksom folk
ja, sanger, og det var fint, liksom. Og så bare, ja, jeg kommer aldri dit, og så bare, ja, hva søren. Og så bare litt sånn oppi, så setter jeg meg selv nede i brønnen, og bare, ja, det her jo ikke noe vits, liksom. Og så, og så ser jeg liksom på siden av meg, jeg så rar, jeg så visuell, så jeg ser alt mulig på meg hele tiden. Ja. Og så bare ser jeg på siden, og så bare, hæ? Jesus, hva gjør du her? De synger til deg der oppe, liksom. Hvorfor du her, liksom? Og så det var kanskje starten på min reise opp igjen, da. Da Jesus bare først erkjente at jeg trengte ikke å være god nok, for at jeg trengte å gjøre så mye for at han skulle elske meg, da. Og på mange ganger, altså det jo rart å si det, men på en rar måte så jeg litt glad for at jeg har vært der også, fordi det lærte meg i hvert fall at han elsker meg når jeg helt på bånden, liksom. Jeg har ingenting å gi deg, Jesus. Altså, sitter fortsatt ved siden av deg, liksom. Ja, så sitter jeg fortsatt ved siden av og bare har omsorg for meg og bare drit i de der oppe. Han sa jo ikke det, da, men følelsen var at bare det der tar vi senere, liksom. Nå det deg og meg. Jeg her med deg. Og så fikk vi lov til å gå den stigen sammen, da, opp. Og det tok lang tid, liksom. Men hele tida så måtte jeg bli minnet på at det handler ikke om hva du gjør, liksom. Så jeg vet ikke om du som hører på, når du langt nede, eller om, ja, når du føler deg helt alene og kanskje legger hodet på puta, eller hva som helst, så det viktig å fortelle meg at du ikke alene, da. Og mange ganger så tror jeg ja, nå fikk jeg et bilde igjen, da, men jeg bare ser for meg at du klamrer deg fast til et tau, liksom. Og du har vann under deg, liksom, og du bare, jeg må holde meg fast, for hvis jeg detter ned der, så drukner jeg, liksom. Noen ganger så kan livet oppleves sånn, at man bare drukner hvis jeg må holde fast for alt jeg kan, liksom. Så skal jeg klare, på et tidspunkt skal jeg klare å klatre opp tauet og komme meg til Jesus, eller komme meg opp, da, men noen ganger så tror jeg vi nødt til å slippe tauet og faktisk erfare at ja, Jesus sto under med en båt, ja. Han var der, liksom, men jeg hadde bare fokus på hvor jeg skulle klare å komme opp, og noen ganger så tror jeg vi nødt til å komme dit at vi må tørre å slippe taket og stole på Gud, da. Og det også et sånt løfte i Bibelen som jeg har virkelig liksom bare, ok, du har skrevet, det står i Bibelen, det et løfte, jeg tar det for hva det har vært. Og det at Gud har sagt at jeg skal aldri forlate, aldri svikte deg. Så jeg trengte nok å komme dit på bånd for å erfare at Gud virkelig holder, da. Og dette mange år siden, men det sitter fortsatt i, og jeg har fortsatt erfart liksom i de senere år også at Gud virkelig holder, da, når det virkelig røyner på. Og det kult å se, da, når det som helt rått, eller rått, det jo ikke rått at du var i dybde så visuelt i den brønnen, da. Men for meg så det så interessant at, liksom, at Gud bare, du bare blir mer sånn forskrekket at Gud var ved siden av, eller Jesus var ved siden av deg. For meg det nesten, det der jeg føler en relasjon Gud ekte, han en personlig Gud som bare kommer inn og liksom setter et stykke der og sier at det den personen jeg du vet kanskje ikke, men jeg med deg. Vi skal ta litt sånn der, jeg vil ikke si at det et løfte, eller på en måte det kanskje det, jeg vet ikke helt. Kanskje jeg redd for å bli cancela hvis jeg tar feil, men det står i hvert fall i Bibelen at i denne verden vil dere ha trengsler. Så det å komme til Jesus og gi livet sitt til Jesus, det betyr ikke automatikk at ok, da kommer alt til å bli fint og bra og godt, så uansett hvor vi i livet, så kommer vi til å møte på utfordringer, kommer til å møte på ting som vanskelig. Altså det en no-brainer, liksom. Det sånn livet men det å lære seg til at Gud holder uansett da, og så det jo sånn at jeg tror Gud virkelig feirer med oss på toppene, liksom.
når vi virkelig kan feire, og han feirer med oss og er glad for oss. Og så lærte jeg husker ikke hvem som sa det, men jeg har fått erfare da, at ja, Gud feirer med oss på toppene, og så blir vi kjent med han i dalene. For det liksom når vi helt på bunn, at vi virkelig får lov til å erfare Guds karakter. Og karakter liksom, jeg synes det litt sånn rart kristent ord, men ok, hvem han holder det her liksom? Eller det bare en sånn fin ting å tro på når alt greit, og ja, vi har et håp der fremme, eller men hans karakter at han holder liksom, det at han har sagt at han aldri skal svikte oss, aldri forlate oss. Så jeg har vokst ekstremt mye mer med Jesus og som menneske på bunnen av livet mitt enn jeg har gjort på toppen. Og så kan jeg få lov til å se at Gud valgte meg ikke for hva jeg får til, men for hvem jeg hvem han skapte meg til å være. Og så vi har snakket litt om kall og sånn i dag, og hvordan kan jeg vite at jeg liksom på det Gud har for meg, og så jeg en enkel fyr. Så jeg tar det litt sånn bokstavelig, men det står i Bibelen at vi mennesker skapt i Guds bilde. Ok, vi skapt i Guds bilde, og så det sånn at som en kristen så ønsker jeg å være mest mulig lik Jesus. Og da det rett og slett så enkelt at hvis jeg ønsker å være mest mulig lik Jesus, så jeg nødt til å være meg selv. Det sånn han skapte meg til å være. Den interessant. Du må si igjen på en måte, for det på en måte, folk får som det, du må ligne på Jesus, men det på en måte ja. Nei, altså, det står at vi skapt i Guds bilde, og hvis vi ønsker å være mest mulig lik Jesus, så vi nødt til å være oss selv, for det han som har skapt oss. Så vår måte å være lik Jesus på å være den han skapte oss til å være. Og det kan være vanskelig nok det. Jeg tror vi har så mye forventninger rundt omkring overalt rundt oss, men det å tørre å være den vi er skapt til å være, det kan være ganske krevende. Vanskelig å finne ut. Vanskelig å finne ut, men også vanskelig å jeg husker pappa jobbet i bank før han begynte i ungdomsoppdrag. Jeg tror han var ganske, han har ikke snakket så mye om det, men jeg tror han var liksom sjef for en bank i Bærum eller et eller annet. Og så hadde han en kollega som også var veldig flink og gjorde det bra i bank liksom. Og så døde faren hans igjen. Han døde. Og da sluttet han tvert i banken og begynte å kjøre buss, for det han alltid hadde drømt om å gjøre liksom. Det var det han ville gjøre, men han følte at faren hans alltid må jage karriere da. Og så det ikke så lett med sånne forventninger da. Det nok mange som forventer at folk rundt oss og foreldre forventer mye av oss, men tør å spørre Gud litt, hva har du for meg, og hva har du lyst til å lede meg inn på? Det ikke sikkert at det alltid gir mening. Når jeg skulle starte med musikk, og skulle starte med elektronisk musikk, så ga ikke mening. Det hadde ikke vært noe hype med den type musikk. Og det hadde ikke vært 15 folk engang. Nei, det hadde jo ikke det. Jeg spilte jo mye alene da. Og da var det sånn der, jeg prøvde å vise sanger til venner, og selv ikke de hadde bry seg, liksom. Men hva vet vi da om det neste som breaker noe helt annet, liksom, som kanskje en som lytter på går og bærer i, tenk om jeg kunne gjøre noe sånt da. Jeg føler egentlig Gud hadde liksom forberedt deg til denne liksom bølgen egentlig da, med Digital Reflector, eller hva føler du om det? Ja, altså, i starten var det ikke bare meg da, men vi traff en bølge som var veldig bra, og på sett og vis kanskje var det en 5-årsperiode der som vi nok aldri opplever igjen, for da var det sånn nytt og nyskapende, og det var bare og da var det bare kaos. Nå føler jeg at heldigvis så kan jeg spisse litt mer inn på lovsangsdelen, og ikke bare et kaos. Så det ser litt annerledes ut, men jeg tror det fortsatt gir veldig mening da. Hvordan det fortsatt for deg nå med å følge Guds plan med, liksom, som du sier da, at du kanskje spisser litt mer inn på liksom, litt type sanger du lager gjennom Digital Reflector, eller hvordan den? Ja, nei, altså
Det siste året egentlig har jeg vært veldig sånn der, ok, jeg har vært veldig spørrende selv, jeg bare, hva har du for meg Gud, og jeg vet ikke hvor lenge jeg skal drive på med det her, og vet ikke om du har noe mer i det, men så har jeg egentlig ganske akkurat landet på at kanskje nå mer enn aldri. Jeg reiser en del rundt og besøker mye menigheter og konferanser og opplevde en sult da, blant generasjonen som vokser opp nå. Det er mer av Jesus, at jeg gidder ikke å stå igjen på perrongen og ikke være med på det Gud har for den neste generasjonen da. Så det har jeg lyst til å være med på, men som jeg tror jeg innledet det litt med, at jeg er nok kanskje artisten eller DJ-en innenfor kirken på en måte, at jeg tror fortsatt at vi kan bryte ned litt vegger av hva man tror lovsang kan være. Og så jeg prøver å skrive gode tekster, gjøre det til mer og mer lovsang som andre kan forstå. Og så, jeg synes det var kult det du sa tidligere om at ikke sant, hvis du på vei hjem etter dette intervjuet på episoden her, sånn at du havner i en bilulykke og du mister hørselen eller whatever, så er på en måte du er ikke Jesus Lords Electro, du er ikke en artist, du er egentlig Guds sønn og skapt av en spiller, som du sa, og det at å være deg selv betyr jo ikke at det er ikke sånn at du ikke kan være deg selv lenger hvis du mister Jesus Lords Electro-greia. Nei, 100%. Og hvis jeg hadde lagt min verdi i musikk og hvem jeg har vært i det, så hadde da hadde jeg tapt før eller senere uansett, for det er ikke så mange 70-åringer som er fete og spiller fete tracks, liksom. Så før eller senere så hadde jeg uansett gått på trynet da. Og ingenting varer for evig. Selv ikke jeg eller i hvert fall ikke jeg på jorden da. Men så alt har en slutt. Og hvis jeg skal bygge hele livet mitt på noe som jeg vet kommer til å ta slutt, så er det ikke vits å drive med det på en måte. Og jeg håper jo på en måte at altså som lytter, at om man står overfor et valg, eller du har tatt et valg, eller du aner ingenting, så håper jeg at denne samtalen her kan bidra til ikke et svar, for jeg tror ikke liksom, for det er det jeg er opptatt av, at jeg føler når vi snakker om det her sånn, så er jeg så opptatt at vi kommer ikke å gi et svar, dette er formelen. Les 5 bibelvers. Les 5 bibelvers, og be en time, så skal Gud si deg hva du skal. Det er ikke sånn der. Og det kan være frustrerende noen ganger, men det er så sunt og godt for oss å få strekk den der trosmuskelen som du var inne på, Ole. Og det å på en måte, at Gud tvinger oss til å stole på han da. Og det er litt painful noen ganger, men han er ute til karakteren vår, og jeg synes det var så nøkkel. Jeg synes ofte det har vært sånn frustrerende, hvordan kan jeg stole på Gud vet bedre i mitt liv? Altså, det her er det jeg står opp i, hva vet du? Og så igjen da, så har jeg et bilde da, men så har jeg bare gjort det enkelt for meg selv, bare, når jeg en gang blir far da, så ser jeg at sønnen eller datteren min på 2 år løper rundt med en kniv, så vil jo alle oppegående foreldre tatt fra den kniven, og den ungen hadde sikkert der og da bare begynt å skrike, men hvorfor tar du fra meg den liksom? Jeg hadde dritfett liksom, men alle vet at den ungen kan skade seg på det. Og hvis jeg velger å stole på at Gud er en god far, så må jeg også velge å stole på at jeg tror kanskje egentlig at han vet bedre da. Men så er det er en kjempetreningssak å lytte til han også, fordi han er ikke en pushy Gud. Som du sier, han tvinger deg ikke til å gjøre ting. For eksempel ofte en gentleman. Så igjen da kommer det tilbake til tro, som jeg også vi har snakket litt om, at vi velger å tro at Gud er god, og hvis vi velger å tro, så må vi også velge å tro at det han vil for oss er godt da. Selv om det ikke er mening. Og det betyr jo jeg tenker også at det betyr jo ikke at hvis fæle ting har skjedd med deg, hvis noen fæle ting har blitt påført deg i livet, så er jo ikke det at liksom Gud har påført deg det, sant? Så ondes problem. Ikke sant? For man kan ikke liksom tenke at alt det som har skjedd
har skjedd fordi at Gud har bestemt det, eller ønsket det. Ikke sant? Så det er jo ikke det, bare for å avklare det, det er jo ikke det vi sier her. Nei, og jeg tror det jeg tror aldri Gud sender vanskelige ting. Men jeg tror faktisk noen ganger Gud kan tillate det. Fordi jeg hadde aldri visst hvor sterk jeg hadde vært, eller hvor sterk Gud hadde vært, hvis ikke de tingene hadde kommet inn i livet mitt. Men hvis man overordnet velger å stole på at Gud, jeg forstår deg ikke akkurat nå, men jeg velger å stole på deg, så vil du erfare at han holder da. Og ofte så kanskje at man ser det tilbake. Ja. Dessverre senere. Men dessverre senere. 10 år siden jeg startet med, eller jeg ante ikke helt hvor jeg og vi skulle gå. Eller også livet mitt. Men det er enklere nå å se tilbake og bare, ok, her har den vært med hele veien. Og så, selv om jeg føler livet har gått opp og ned og hit og dit, gjennom ørken og gjennom sump og gjennom alt mulig, så jeg har det ikke mening der og da, men man kan se at ok, her har Gud i hvert fall gått med meg hele veien. Han har vært med deg hele tiden, det som er sånn tøft å høre og kult å høre. Man ser at Gud kan faktisk være med oss i det tunge og det lette. Ja, altså, det er jo insane hvis noen fortsatt hører på, det er jo veldig hyggelig det, men når alt kommer til alt, så er vi jo bare 3 helt vanlige folk som altså, alle lever livet for første gang. Det gjør også vi, og vi, jeg håper jo at det vi har pratet om kan være med å hjelpe noen andre, nå har jeg ikke pratet med dere om det, men jeg går ut fra at hvis det er noen som tenker på det, så må de bare reach ut til dere og sende en DM, eller det er jo kommentarer samme med meg også. Kan egentlig avslutte denne podcasten og være så takknemlig for at vi kan ha deg, Ole José, og takk for at jeg fikk komme. Ja, jeg håper jeg og Ludvig har også fått sagt noen gode tanker som vi har lært og gjort, så da sier vi takk for oss, og så håper jeg at vi ser dere, eller dere hører oss om en uke.